Ett kinosal. Och det är, kan ni se, de som äger kinosalen. Vi ska upprätta föreställning. Det är de som driftar kinosal. Och så ska vi beställa biljett. Och det är självklart kunden. Det som är lite problemet här, jag har lust att så laga en kinosal så ser sån ut som du kan så. Där varje checkbox är en plats. Och helst vill jag försöka kopiera formen, och det är lite rart i Access, du klarar att kopiera formen, men så får du en felmelding för att de säger formen inte existerar. Hvis du så försöker kopiera den en gång till får du veta att den existerar. Men det är ett eller annat med att du måste gå ut, men det är säkert fixbart, men jag har inte giddet att egentligen finna ut vad du ska göra. Sannsynligvis må du sannsynligt kopiera formen, och så må du lukka det schema du är inne i, och så må du starta ett nytt schema för att lägga in dessa checkboxen. Men det jag då gör, så jag kan göra manuellt, det är att jag har något som heter kinosal, som är en mal, och så tar jag en kopi av den. Och så kör jag det programmet för att lägga in såna där checkboxar. Men då måste systemutvecklare in i det här. Nu vi ska upprätta en ny kinosal. Har det fått det till så jag trodde med att kopiera schemat och så lägga in alla checkboxarna och så laga det, så har det gått bra. Men fel är att du får se att det här kan bara göras i designmodus, selvfølgelig, for du designer et nytt skjema, men du vil gjerne gjøre det i kjøremodus. Men det er sikkert en av måten å fikse det på. Greit, når vi får til det, så må vi tenke på hva er en kinosal? Vel, i vårt tilfelle er den rektangulær. Og vi har et antall rader og et antall kolonner. Og da har vi definert den. Men det har selvfølgelig vært fullt mulig å gå inn i det skjemaet, og så klikket vekk plasser, og deletet, og så bare visst hva som plasser som egentlig eksisterte i denne kinosalen. For eksempel så har jeg gråtonet plasser som noen har bestilt. Hvis noen har bestilt den, så er den gråtonet. Men jeg kunne jo sagt at nei, den plassen eksisterer ikke. Så den plassen der, og den der, og den der, de her, skal kanskje være invisible, usynlige. Så kunne jeg hatt en mal som var akkurat rektangulær, men da han kinosjefen kunne jo si nei, den skal være synlig, den skal være synlig, den skal være synlig. Og når jeg oppretter ledige plasser, så kan jeg bare si at hvis de er usynlige, så ikke oppretter. Det er veldig lett å fikse programmet mitt. Slik at du kunne lage en kinosal som hadde hvilken som helst form, sånn kanskje, eller sånn. Det kan lage likevel, men kanskje bare noen plasser her. Kanskje er det en rad midt på som ikke eksisterer, for det er det en gang der. No problem. Og det kunne eieren få lov å gjøre. Etter jeg har laget et sal, så kunne jeg ha en modus. Da du går inn, så klikker du på de her og sier, de skal ikke være synlige. Så da kunne du lage hvilket som helst form på kinosal. Enkelt. Og lage andre varianter. Når vi først har den rektangulære, så kan vi bare si at den plassen der, skal være usynlig, blir aldri solgt, aldri vist. Så det er selvfølgelig et lite problem i mitt program, at hvis jeg har en bitteliten kinosal, så har jeg et svært skjema her. Og så er det legget der, og så er det, så vi har det fire plasser her. Nei, det er ikke en fin måte å tegne det på, det er bedre å tegne det sånn, sant? Men det kan vi fikse. For høyden og bredden på formene kan jo være dynamiske. Men det som er viktig for oss er antall rader og antall kolonner. Men som sagt, dette kan vi tilpasse på andre måter hvis vi vil ha andre former. Så er det en forestilling. Og dette må vi selvfølgelig ha som en tabell. Sånn? Alle kinosaler vi har, antall rader og antall kolonner i hver av dem. Og så har vi tabell pluss et skjema som viser layouten av kinosalen. Forestilling, det er enkelt. Det er en film,
det er tid og dato, og det er en kinosal. Og da har vi definert en forestilling entydig. Og så har vi en ID for den, for å kunne henvise til den forestillingen med ett nummer, i stedet for alt det her. Men da må vi legge inn den ID-en og oppdatere ID-en. Dette er også en tabell. Film er tekst, dato er dato, kinosal er tekst. Men vi tar den ID-en, og da må vi ha et forestillingsnummer, har vi kalt det. Og da må vi selvfølgelig telle opp på hver. Men det gjør at vi lett kan identifisere en forestilling. Og det siste vi trengte, det var billett. Og da gjør vi det så enkelt at når vi oppretter en forestilling, så legger vi inn R ganger C billetter. Med status opptatt lik false. Så hvis denne salen har 600 plasser, så legger vi inn med en gang 600 billetter. De mangler navn, men de har forestillingsnummer, og de har rad, og de har kolonner. Ikke noen navn, for de er satt som ledig eller opptatt lik false. Det er ikke nødvendig å gjøre på den måten, men når vi skal vise hele kinosalen, så er det kjekt. Hadde det vært snakk om produkter vi skulle selge fra et lager, vi hadde 600 produkter på lager, så vi har aldri opprettet 600 produkter, fordi at det er uinteressant når du kjøper produkt nummer 1 eller 74. Sånn. Da vet du, ok, vi har 600 produkter på lager, her selger vi 10, da har vi 590 igjen. Men hvilken av 10 du har solgt, om du tok de fra øverste hylle eller nederste hylle, det er et fett. Men her har det en viss forskjell om du kjøper den plassen nede der, der borte, eller bak i salen, eller rett foran lerretet. Altså kan det være greit å opprette alle de 600 plassene med en gang. Sånn vil det være med billettbestilling på kino, billettbestilling på fly, men ikke på jazzfestival, der du stort sett har unummererte plasser. Da kan du likevel bare ha et tall. Sånn. Vi har 600 ledige plasser i Bjørnsonhuset. Sånn. Så det er ikke nummererte plasser, for da er en plass en plass. Men når disse her blir nummererte, så er det selvfølgelig forskjell på hver enkel plass, og da får kunden å velge hvilken de vil kjøpe. Så derfor så er det forskjellige måter vi representerer det på alt over hva vi trenger. Men her er det rimelig at vi oppretter de 600 plassene. Men det hadde jeg glemt at jeg gjorde da. Så billett består av en forestilling. Og den gir oss et forestillingsnummer, som igjen gir oss sal, tittel, dato og tid. Hvordan får vi tak i det? Jo, vi slår opp i forestilling med det forestillingsnummeret, så får vi alle data tilbake igjen. Men da trenger vi en sånn sub- eller funksjon som sier hent forestilling. Vi oppretter forestillingsnummer og får tilbake de andre opplysningene. Hadde det bare vært én opplysning, så ville jeg lagt en funksjon, men siden det er to, så liker jeg til å ha det som byref-variabler i subben. Byref er altså returnerbare variabler. Ok, hva mer trenger vi for billett? Jo, vi trenger om det er opptatt, ledig, og vi trenger rad og kolonne, definerer plassen. Og vi trenger navn, hvis han er bestilt, på kunden. Eller ID, kreditkort,
kundenummer eller hva pokker vi ville identifisere kunden med. Men vi er enige om at bare å bruke fornavn, det er litt for enkelt. Men kreditkortnummer er jo entydig identifikator. Eller kundenummer. Og da har vi egentlig det som skal til for å lage dette systemet her. Når en kino kjøper systemet vårt, så må vi gå inn og hjelpe dem å lage disse skjemaene for de saler de har, men det er sånn en gang for alle. Når det er gjort, så har de et skjema som beskriver hver sal. Akkurat som jeg har lille sal, store sal, intim sal. Så, da får de systemet, og så kan de opprette forestillinger. Det er de som drifter kinoen, og det er kundene som bestiller billett. For hver forestilling de oppretter, så legger vi inn ledige plasser. Når kunden bestiller billett, så skal vi finne en ledig plass, og så skal kunden bestille den og legge inn navnet for kunden, slik at den forteller at plassen er blitt opptatt. Og det er det vi gjør i det systemet her. Da er det veldig kjekt hvis jeg klarte å la eieren få lov å lage salen alene, men det fikk ikke til. Men det må være mulig på en eller annen måte. Jeg får jo opprettet disse her kinosalene mine, men det går i en eller annen feil modus, fordi at jeg gjør det i feil. Jeg er i kjøremodus, ikke designmodus. Så akkurat det har jeg ikke funnet ut av, hvordan man kan gjøre det her dynamisk. Men det å lage andre utlegg, det er enkelt. For da ser vi det her rektangulært, og så kan du gå inn i en modus der du klikker på den plassen og sier den skal ikke finnes, og så videre. Du kan ikke ta dem vekk for den saks skyld, men da må jeg vite hva slags plasser som er der. Det enkleste er bare å gjøre de usynlige. Og så vil jeg si at usynlige plasser kan aldri bestilles. Og jeg oppretter heller ikke ledige plasser for usynlige plasser. Sånn kunne du definert det. For da har du inni det at alle saler er firkantet i prinsippet, men så tar du vekk ting som du ikke trenger. Det hadde vært veldig lett å lage. Hva trenger vi av grunnfunksjoner her? For til det her, vi kan begynne her borte igjen. Jo, jeg trenger hent data om forestilling. Og der putter vi inn et nummer og får ut rader, kolonner og så videre. Og den hadde laget da globalt. Det er, jeg får ta for gardinen der hvis det er vanskelig, men skal vi se, vi skulle se på den globale modulen. Du kan lage public variable og public subber i modulet. Men jeg pleier å lage det i en sånn, i hver enkelt skjema-modul. Men når jeg lager, har funksjoner som brukes i, av alle moduler, sånn, de her er flere skjemaer med forskjellige operasjoner, og alle bruker disse to subbene her, da velger jeg å legge de i en sånn global modul. Så jeg kaller global. Det er akkurat en modul, men den har ikke skjema. Denne modulen mangler skjema. Public, hva betyr det? Jo, det betyr at det er tilgjengelig i hele applikasjonen din. Så hvis jeg lager et nytt skjema, da er den tilgang til plasser. Og det var et array som jeg sa hva slags plasser som var ledig i en kinosal. Og disse to subene her, hent data kinosal og hent data forestilling. Her oppretter vi en kinosal, byval, input-verdi. Så når jeg skriver byval her, så er det stort sett en verdi jeg ikke har tenkt å endre inn i her. Jeg kan godt endre den som en sånn mellomvariabel, men de endringene vil kun være lokale. Dette her er en lokal variabel, kunne like godt vært definert her nede, men jeg måtte fått startverdi via kallet. Så mens andre verdier får
Den her får startverdi blank. Denne får verdien 0. En integer vil få verdien 0. Så vil denne her få startverdi det vi oppgav når vi kalte rutinen. For eksempel. Her for eksempel, inn i et eller annet skjema, så kaller det med CMB kinosal. Det er altså en verdi fra skjemaet. Og så kaller jeg det her med verdien kinosal. Greit. Byref, det bruker vi når vi skal returnere verdi. Hvis vi kaller kinosal, så her kan jeg få lov å si kinosal og et eller annet annet noe. Jeg kan få lov å opprette en konstant. Jeg kunne sagt kinosal, store sal her hvis jeg ville. Det ville jeg selvfølgelig ikke i det tilfellet her. Men det hadde gått helt fint. Hvorfor det? Jo, for den verdien der blir tilnått den variabelen der. No problem. Og nå vil jeg her at innholdet av kinosal som kommer inn her skal sendes videre hit. Men hvis jeg skrev 5 der, sitter bra på compile, men jeg vil ikke gå bra når jeg bruker det, fordi at 5 kan ikke få tilordnet en verdi. Jeg kan overføre 5-tallet hit, men i det jeg sier at rader er like et eller annet verdi, så sier han, hør her, jeg kan ikke tilordne verdi til 5. Jeg kan jo forsøke å kjøre det og se hva som skjer. Hent data en forestilling, hvor bruker vi den? Vi bruker den... Nei, ikke der, når vi... bestiller billett. Da fikk jeg feil der. Allerede. Jeg skulle ha feil et annet sted. Men han ville aldri godta den der. Fordi at 5 kan ikke tilordnes som verdi. Og her sier vi overfører 5 til rader, og her sier vi rader lik en ny verdi. Det går ikke bra. 5-tallet kan ikke få verdi 3 for eksempel, eller 6. Så her, når vi har byref-variable, så må det egentlig stå variable. Det er egentlig rart at kompilatoren ikke ga advarsel på det der. Ok, hva gjør denne her? Jo, vi tar inn en kinosal som inngående verdi. Så tar vi en SQL, plukker alt fra kinosal, hvor navnet på kinosal er det inngående verdien her. Store sal, lille sal. Returnerer antall rader, setter det inn i rader, som er den verdien der. Returnerer antall kolonner inn i kolonner, som er den verdien der. Kommer tilbake igjen, så har rader og kolonner fått verdi. Hva gjør hent data forestilling? Jo, ta inngående verdi forestilling, og returnerer navnet på kinosalen, antall rader og antall kolonner. Hent data om forestillingen, select from forestillingen ved forestillingsnummer i inngående nummer. Her ser vi fordelen med å bruke en ID. Veldig enkelt og greit. Sett på det der kameraet der borte i sted. Jo, sikkert ikke. Ja. Her returnerer vi kinosal. Da har den fått verdi. Og så kunne jeg selvfølgelig lett videre, men jeg har en rutine som heter hent data kinosal. Putter verdien på kinosal som jeg fant her, inn hit, og den returnerer rader og kolonner. Samme navn der og der, så rader går tilbake dit, og kolonner tilbake dit. Og siden de her brukes i flere skjemaer, så har de laget de globalt. Er det her med ref og val, er det her klart? Hvis dere forstår det, forstår dere mye, men jeg innser at det ikke er helt enkelt å forstå. Vi kan ta noen eksempler hvis dere vil. Er det klart eller ikke klart? De som mener det ikke er klart, rekker opp hånden. Det var mange. Da skal vi ta noen eksempler. La oss lage en ny form. Formdesign. Se hva vi skal gjøre det her da. Jo, vi skal lage en liten form
Ja, fint, hvis du tar det der. Det var ubehagelig. Nå forsøker jeg å være litt, tenke litt. Ja, takk, det var bra. Den kaller vi tekstverdi 1. Den kaller vi for tekstverdi 2. Yes. Og så har vi en knapp. Så skal vi lage noe sånne sjekker inni her. Private sub, jeg sier private, fordi at han skal brukes bare inn i denne modulen med dette skjemaet. Skal ikke være kjent utenifra. Sub, for den ikke skal tenøre verdi. Test 1 kaller vi han, og den skal ta by val verdi as integer. Sånn. Ja, vi kan til og med gjøre det sånn. Da kan vi sjekke hva som skjer med verdiene. Da kan vi kalle den V1. Ja, nei, det er sikkert bra. Yes! F9 der, og så går vi tilbake hit, og så sier vi kanskje at det her var en... Har du spørsmål? Nei. Strakk litt på det. Skal vi se fikst med null variabler. Der, og den også. Så vi har bare laget et lite eksempel her. Så viser at det ikke er så vanskelig det her likevel. Ok. Jeg legger inn en verdi her. 12. Hva slags verdi har tekst V1 der? Den har verdi 12. Yes. Hva slags verdi har V1? Er vi enige om at den er også verdien 12? Kaller denne her V1 er 12. Kassa verdi får verdi nå. 999. Først. 12. 12? Sånn, ja, jeg innser. Han verdi er 12, sånn. Nå trykker jeg F8, så ser jeg på verdien av den. Den er 12. Når jeg kjører den setningen her, da er vi enige, da blir verdien 999. Så langt er alt greit. Men når jeg kommer tilbake igjen, hit, hva er da V1? Det er to muligheter her. Den er 12, eller så er 999. 999. Er det noen andre som er 999? Den er 12. Hvorfor det? Hvorfor er den 12? Jo, for V1 er deklarert her, for verdi her, 12, der får han verdien sin. Hva skjer her? Jo, verdi får samme verdi som V1. Så verdi er en lokal variabel, så verdi er 12,
og så endrer verdi til 999. Når vi går ut her, så eksisterer ikke verdi lenger for oss. Den er glemt. Det var en lokal variabel som kun var aktuell inni her. Husk på, jeg sa dette er det samme om verdi var deklarert der, med inngangsverdi 12. Så vi må tenke på hvor er variabelen kjent. Denne her er kjent fra private sub til end sub. Denne, som er by val-verdi, er kjent herfra til hit. Ukjent utenfor. Hvis jeg skulle skrive ut verdi her, variable not defined, så kan du si, ja, men den står jo her oppe, men det hjelper ikke, for den scope, eller synligheten for den variabelen, er kun her. Dette er egentlig ikke noe spesielt med programmering. Mitt mobilnummer er 40287150. Men scopet for det er Norge. Hvis du er i Danmark og ringer meg med 40287150, så kommer ikke dere til meg, det kommer til en annen danske sier Baba her. Og grunnen til det er at det nummeret eksisterer også i Danmark, sannsynligvis. Så scopet her for verdi er bare der. Derfor... Hvorfor får han startverdi på 12 da? Jo, fordi... Det er også et godt poeng. Vi ser her. Her kaller jeg testen. Og jeg putter inn en verdi her. Og da vil VBA si, er det her by val? I så fall kopierer jeg verdien 12 inn til verdi her. Så han får start, men selvfølgelig det er et tåpelig program. Så, altså du overfører 12 og setter den til 999. Men det var ikke meningen det skulle være noe fornuftig i det programmet her altså. Vi kunne selvfølgelig få gjøre det litt mer fornuft. Si at, kan gjøre det en gang til. Verdi er lik 10 ganger verdi. Ha, det var lurt, for jeg fikk litt mer fornuft. Og så kan vi skrive call sånn, så er det litt mening med det her. Vi har laget en veldig avansert program, så tar en verdi og ganger med 10. Det er kjemperutine. Det kan hende folk trenger et program som skal gange verdier med 10. Ok, vi kjører tilbake hit. Ja, nei, han kommer til masse om den i all evighet, så den tar vi vekk. Vi går tilbake hit, og så sier vi at V1 er nå lik 12. Der står det nå 12. Egentlig kan dere si at dette er en by-val her oppe. Nå kan dere glemme at det står V1 her. Det VBA spør om når dere kommer opp hit, vil si, aha, her har min lokal variabel setteverdi. Og den skal ha startverdi 12, for det fikk jeg overført fra vi kalte. Og så når du går ned hit, 10 ganger 12, det er 120. Og så skriver vi ut 120. Men når vi kommer tilbake hit, så er V1 fortsatt lik 12. Riktig. Variabler deklarert inn i subber er kun kjent i subben. Så V1 er kun kjent mellom hit og hit. Verdi er kun kjent mellom hit og hit. Men her har jeg lyst til å overføre en verdi til test 1. Og det er den verdien der. Men hva som gjøres med den inni her, er jeg uinteressert i. Siden det står bare valget her, så vil ikke V1 bli endret. Ok, nå skal vi ta by ref. Dette kan dere teste etterpå. Får jeg lov å opprette enda en variabel setteverdi? Ja, selvfølgelig. For denne her er bare kjent derfra til hit. Så når jeg oppretter en ny variabelverdi, er den bare kjent i det blå området her, det markerte området. Og her ser vi at verdi er lik 10... Nei, vi kan ta 5 ganger her, så vi ganger verdi.
Og så tar vi kål MSG boksverdi. Yes. Og så kaller vi test 2 med V1 som inngående verdi. Ha. Da har vi, ok. V1 er lik 12. Så går vi opp dit. Verdi er nå lik 12 selvfølgelig. Der blir verdi 12 ganger 5. Det blir 60. Og vi skriver ut verdien 60. Og kommer tilbake hit. Og vi kan selvfølgelig skrive ut verdien vi har nå. V1. Og da er 10 000 kroner spørsmålet. Hva er verdien på V1 nå? Noen som har en forslag? 60. Jeg tror dere kan det 60. Yes. Så har dere det eksempelet her, så det er nok til å forstå hva dette her bygrefet. Her overfører jeg V1, sier kompilatoren. Det blir bra. Hva er det for noe? Ja, det er refverdi. Da kan dere tenke dere som om verdi er nå et alias for V1. Altså, tenk dere det står V1 der, V1 der, V1 der, V1 der, og kommer tilbake og V1 har fått ny verdi. Så her overfører vi ikke bare verdien, men vi overfører også variabel navnet, den boksen som vi har verdi, kan putte verdien i. Sånt. Men det er vanskelig det her. Men altså, det er måten man forstår det på, det er å teste litt sånn som det her. Jeg legger det ut, jeg bare kopier, legger den ut den her også. Nå bruker vi byval, og nå bruker vi bygref. Hvis en funksjon, en sub eller funksjon, skal bare ha en inngående verdi, byval for all del. Hvorfor det? Jo, bygref er litt komplekst. Her ser jeg sånn, V1 får samme verdi enn 12 på int, sånn, bla bla bla. Her skjer det ingenting med V1, men her skjer det noe med V1. Det kan være litt skummelt, det ser ikke ut som det skjer noe med V1 der, sant? Men det gjør det. Så vi bruker bygref-variabler kun når noe skal returnere noe. Så hvis det er snakk om å bare overføre en verdi til en funksjon, navnet på forestillingen av kinosal, for all del, byval. Men se problemet, denne der er hent data om kinosal, kunne du returnere antall rader og antall kolonner? Og da svarer jeg, bruk en funksjon, for det er logisk. Inngående parameter er byval, funksjonen returnerer en verdi, men så har vi et problem her. Vi skal returnere både rader og kolonner. Vi kunne selvfølgelig ha to funksjoner, men de blir litt blundrette. Da er det vi bruker bygref-variable. Og da pleier jeg å kalle funksjonen hent et eller annet. For da forstår jeg, sant? Hvis den er hent ny V1, så er det litt mer forståelig, sant, at det skjer noe med V1 her. Så bygref, når en sånn sub skal returnere verdier, byval nesten alltid. Så det, hvis du er i tvil, skriv byval, men da får du ikke returnert verdi. Men så jeg bruker byval hele tiden, og hvis jeg skal returnere én verdi, så bruker jeg funksjon, men av og til så skal vi returnere mer enn én verdi, og da bruker vi disse bygref. Så jeg tenker på det sånn at skal vi se om vi fant en svamp som ikke lenger er en svamp. Mitt. Sånn som jeg tenker, så har vi noen sånne bokser. Ikke matbokser, for vi kan ikke legge brunost her. Men vi kan legge verdier. Så når jeg sier her, dim venes integer, så vil kompilatoren oppgi, lage en boks med navn V1 som kan inneholde et heltall.
Og når jeg sier her, V1 er lik tekst V1, og verdien av tekst V1 er 12, da putter kompilatoren inn 12 her. Når jeg her kaller test 1, så putter han inn verdien 12 her. Fordi at dette er en byval. Så verdi, lokal variabel, i test 1, og nå sier jeg lokal, akkurat som mitt telefonnummer er lokalt i Norge, så er denne verdien her verdi, den er lokal i subtestet. V1 er lokal variabel i command 4-klikk. Lokal får inngående verdi, og jeg sier det lik 12 i vårt eksempel her. Inngående verdi, hvorfor det? Jo, for jeg kan endre på verdien, sånn som jeg gjør der. Men som sagt, når jeg kommer ut igjen, så er det ikke skjedd noe. Der på test 2, den er annerledes. For når vi kaller test 2, så setter vi ikke bare med verdien til V1 som er 12, men vi sender med hele boksen. Og den test nå kan få lov å putte noe annet inn i boksen. Og når vi kommer tilbake igjen og ser på hva er det som står i boksen på V1, så står det en helt annen verdi her. I vårt tilfelle, når vi kommer tilbake igjen, så står det 60 her i den boksen som V1 pekte på. 5 ganger 12. Så byval, verdioverføring, verdien blir kopiert inn i en lokal variabel, ingen effekt utenom. Bygref, verdien kommer med, men samtidig hele boksen, og alt du gjør med den variabelen, denne verdien her, vil også få betydning for V1. Så egentlig inni her, så kan vi tenke oss at i dette tilfellet her, så står det V1 der, V1 der, V1 der og V1 der. Og her endrer altså V1-verdi. Så vi har to navn på samme boks. Sånn som det vil være da, er at denne boksen heter V1, men den heter også verdi. Ja. I praksis så er denne boksen her, det er et element i datalagret til maskinen. Og alle de der gigabyte-ene der, så er det 3 byte som er avsatt for denne integeren V1. Eller 2 byte siden det er integer. Hvis det var string, så vi vet ikke hvor mange byte vi har avsatt, for det avhenger av lengden på stringen. Men jeg har, i alle de eksemplene så har vi brukt det her uten å så kjøre så mye på det. For det er litt komplisert. Men nå kan dere gå tilbake, så kan dere se. Men stort sett så er det byval vi bruker. Men mitt problem i sted var at denne subben min, som fikk oppgitt en kinosal, skulle returnere med antall rader og antall kolonner. Og da hadde jeg byval kinosal som input, men den skal ikke endre på. Byref rader, for det skal returneres tilbake. Det er så mange rader på en kinosal, og byref kolonner. Nå er jo denne kinosalen litt kompleks, og det er klart det er litt fikkelig med akkurat dette skjemaet, men jeg har også lyst til å vise at du kan lage det som fancy skjema. Og det er sikkert en mulighet til å fikse det der på. Men resten er greit. Nå har vi 5 minutter igjen, og da tenkte jeg snakke om øving 11 og 12. Og da har vi gjort det så enkelt at det er egentlig én øving, så det blir til 2. Nå lager jeg den form 1, så det var eksempel. Eksempel by val by ref. Så det ligger i den billettbestillingen i det eksempelet. Yes! Øving 3 den här servern. Okej.
Vi skal ta imot en ordre på en bok, og vi skal skrive faktura. Og det her er privatbestillinger som består, kommer på mail. Og mail, de har vært inne på vår webside. Og det de får tilbake er noe som ser sånn ut. Som er det samme som vi gjorde i en annen eksempel. Legg inn bestilling. Bortsett fra, her kan det stå en bok, antall og pris, definert i tre felt. Bok, antall og pris, og så kan det komme en til her. Litt, en liten fikling på det eksempelet vi hadde før. Ok, dette her skal vi lagre i en ordreliste, og så skal vi, hvis vi vil, og så skal vi kunne skrive ut en faktura. Det er øving 11. Øving 12, så skal vi sjekke at vi har fått betaling på grunnlag av en tekstfil som vi får fra banken. Ok, inputter det her har vi tatt før. Dere tar den øvingen, kopierer inn, fikser det her at det kan forekomme flere ganger. Det betyr bare at dere må lage flere navn på bøker, flere antall verdier og flere priser. Og dere tenker, dere kan gå, siden det her er en systemgenerert mail, kan dere gå ut for at den er helt rett. Men som sagt, av og til kan det bare ligge en bok, så denne her kan gjentas mange ganger nedover, eller bare en gang. Men syntaksen er helt klart definert, for det er laget av en datamaskin. Ok, faktura, hva er det? Jo, det er et skjema der det står faktura, et eller annet. Og så nesten alle fakturer har et fakturanummer. 1, 2, 3, 4, 5 skal vi lage. I Turbo-forlaget har vi 20, 13, 1, 2, 3, 4, 5, men det er samme skiten egentlig. Og hva ser en faktura ut? Jo, det står Turbok, Romsdal, 2x, 248 kroner. Ja. Sånn, vi har kanskje overskrift her. Bok, antall, pris, samlet, det blir 496. Og så har du kanskje kjørt Turbok, siden 200 kroner i litt rabatt, for at det blir enklere å summere, da blir det 696 som sum. Ingen moms på bøker. Sånn skal fakturaen se ut. Ok, det her er ikke vanskelig, for vi bruker noe som heter report i Access. Det står bare litt om rapporter her, litt om rapporter. Dere kan se på det begrepet, og så dere se at en rapport består av en header. Det består av en detail. Og det består av en footer. Og her kan det være både report og page. Report og page. Men for vårt tilfelle så vil en faktura for en privatbestilling ikke gå utover en side. Så vi kan gå til page header og page footer. Her, det som står her, det går inn dit. Summen kan gå inn dit. Det som står her, overskrift, går inn i header. En rapport kan kobles til en tabell. Og det vi vil gjøre her. Eller, egentlig ikke en tabell, vi vil koble til en spørring. Jeg skal snakke mer om det her på onsdag, men hvis jeg får lov å bruke noen minutter over tiden nå, så har dere tips for det her. Ok, hva slags struktur skal vi ha på denne her fakturaen? Jo, hva skal vi lage det? Og nå, altså hvis dere får til det her, så kan dere lage hele komplette datasystem. Det er litt derfor vi tar den øvingen her nå. For det at rapportbegrepet i Access er ganske sterkt,
og veldig enkelt å bruke når du først kan det selvfølgelig. Men det skal dere lære nå. Vi får inn en ordre. Og vi skal generere en faktura. Og ordren den vi snakket om før. Vi trenger egentlig ikke lage ordren, for vi sender ut faktura med en gang. Da må vi lage en faktura. Og hva består det av? Jo, det består av et nummer. Sånn. 1, 2, 3. Fakturanummer, det er viktig. Akkurat som vi hadde forestillingsnummer i sted. Hva annet består det av? Jo, det består av et kundenavn. Kanskje har kunden en e-post. Det har vi her. Telefon. Billig sånn adresse. Postnummer og sted. I et felt. Var det mer vi hadde? Ja, men vi har ikke noe kundenummer her. Vi bruker kunder. Gjør det enkelt. Men ellers ville du hatt ditt vanlig system, ville du hatt kundenummer. Eller, i det systemet vårt for bokhandler, har ikke vi kundenummer, vi har bokhandlernavn i stedet for. Arkdal, det er entydig. Og forhold med Arkdal, der forstår jeg hva jeg snakker om. Hvis det var kundenummer 1, 2, 3, 4, så vet jeg ingenting. Yes! Skal vi legge inn opplysninger og bøker her? Og svaret er nei. Hvorfor ikke det? Jo, problemet er at hvis kunden kjøpte bare én bok, så ville jeg lagt inn bok, pris og sum her. Bok, pris og antall sum. Men vi har et lite problem. Vår kunde kan tenkes å bestille flere bøker. Vi kan selvfølgelig si, ikke lov å bestille mer enn én bok. Men så er det det at vi gjerne vil selge de to andre også. Og hvordan løser vi det? Hadde vært i hurtiglager, så vi lagt etter grei. Men nå er vi i databasen. Så nå har vi et lite problem. Jeg kunne selvfølgelig laget bok 1, antall 1, pris 1, bok 2, antall 2, pris 2, og så får sette ned bare sånn, i uendeligheten. Sant? Hvis ingen bestiller mer enn 10 bøker, så kan du gjøre det 10 ganger. Men for det første må jeg skrive det 10 ganger, for det andre er det herket å håndtere det her. For det har jeg bare forskjellige variabler nedover her. Nei, det her er en dystete løsning. Det vi gjør selvfølgelig er å opprette noe som heter fakturalinjer. Og når vi gjør det, så gjør vi det som absolutt alle andre gjør. Alle regnskapssystemer, alt sammen. Til en ordre eller en faktura, så hører det antall fakturalinjer. Og hva legger vi inn her? Jo, selvfølgelig fakturanummer. La oss si at Kari kjøpte en bok, og det blir fakturanummer 10. Da sier vi fakturanummer, her skriver vi 10 her. Da har vi identifisert om vi får en kobling derfra til dit. Veldig lurt. Hva skal vi til der? Jo, vi kan ha et linjenummer. 1, 2, 3. Ikke fakturanummer, men det er linje. Hvis vi ser tre bøker, vi linjenummer 1, 2, 3. Og så har vi bok, antall og pris. Og med det der, så er spørsmålet hvor mange bøker kan kunne bestille? Nei, 1, 2, 3, 999, 10 000, 1114. Helt i orden, vårt system dekker det. Ta et eksempel før vi gir oss. Faktura nummer 10. Kundenavn, Kari, e-post, telefon og så videre. Det har vi der. Fakturalinja 10, Romsdal, bok, linjenummer off 1. Romstadbok antall 1, pris 248, linjenummer, der, det er en rekord her. Men hvis hun har bestilt flere bøker, så får vi en rekord til, linjenummer, nei, faktura nummer 10, refererer til den samme bestillingen, linjenummer 2,
Det er altså linjenummer. Det var linjenummer der. Og da har vi bestilt syden. Et eksemplar av den, 200 kroner. Så som vi stiller to bøker, så får faktura nummer 10, så finnes det 4,2 ganger her, der og der. Linje nummer 1 og linje nummer 2, og de skal vi putte her. Dette er linje nummer 1 og dette er linje nummer 2, skal vi få ut i rapporten. Det håndterer Aksess for oss. Det eneste problemet er at i denne rapporten må kobles til et eller annet. Skal vi koble den til faktura? Kjempefint. Da har vi nummer her, og vi skal kanskje ha navn på kunden og adresse og sånne ting her. Kjempefint. Da har vi det. Men vi har ikke det. For det ligger ikke i faktura. Ok, sier vi. Nei, men det er ikke noe problem. Vi kobler denne fakturaen til fakturalinjene. Da får vi fakturanummer, vi får bøkene, men vi får ikke navn og adresse. Very bad. Ingen løsning er god. Men vi gir oss ikke, for da lager vi en query. Som plukker inn data fra faktura og fakturalinjer. Vi slår sammen de to. Og hva slår vi sammen på? Jo, på fakturanummer. Og siden dere skal få lov å begynne på denne allerede nå, så la meg få lov å bruke overtid her. Vi har overtidsbetaling alle sammen. Vi ser, vi skal gå på min M. Her ligger selvfølgelig en løsning. Og da har jeg laget en query-faktura. Og den ser sånn ut. Ja, vi blir ferdig om to minutter. Nå må jeg kjøre opp her. Vi så ikke så mye. Nei, det er sant. Dere så litt lite, ja. Det var litt rart. Det var litt grått. Det bruker vi alltid. Men jeg kan få sette meg på onsdag. Vi skal vise den queryen her, for den er litt... Yes, det er lys oppi det fjerne. Det er dumt å skru den av, da, men... Ja, jeg tror det er tid for den kommer opp. Ja, vi begynner å fjemte ting, simte ting her. Hvis vi gjør sånn, så går det enda fortere. Se her! Du går inn i en åpen query, og så gjør du show table. Og så tar du faktura og fakturalinjer, og sier du add, close, trekker du en strek derfra til dit, og så sjekker du at du har fått de join properties som du vil ha. Only include rows where the joins fields from both tables equal, akkurat det vi vil ha. Og så kan du trekke ned det du trenger her, fakturanummer vil vi ha, vi vil ha navn og adresse på fakturaen, vi vil ha forfallsdato, ops, og vi vil ha sumbeløp, og så vil vi ha linjenummer, kanskje, og titel og så videre. Bare dra det inn hit. Hele skiten. Titel vil vi ha. Antall og pris. Dette er så enkelt som bare det. Sånn. Så kan vi se på den. Og her får vi fått, det her er ekte data forresten, vil du kanskje viske det ut. Nei, jeg fikset det på navnene. Da har vi fakturanummer, navn, adresse, forfastsatt beløp, linjenummer, titel, antall pris, alt som skal til. På å lage den fakturaen her. Vi skal snakke litt mer om det på onsdag. Men det er som sagt en øving, så du kan begynne å se på den allerede nå. Yes, da kan vi gi oss med overtid og alt.
Hva? Hva lar du være? Du skal ikke gjøre det igjen. Åja, nei, men jeg tar det. Det er helt greit. De kommer de der. Thank you.